I dagens tips så skal du få se hvordan du kan sette et vannmerke på en PowerPoint-presentasjon. Følg med her. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Hvorfor trenger du et vannmerke på din PowerPoint-presentasjon? Jo, det en fin måte dersom du ønsker at presentasjonen skal merkes som for eksempel konfidensiell. Du varsler andre om at dette dokumentet ditt og tilhører din organisasjon. Du kan hindre at arbeidet ditt blir stjålet, og du kan bevise at det ditt dokument. Eller for eksempel at det en tidlig utgave av presentasjonen som ikke ment til å spres offentlig ennå. Men hvordan gjør du det? Bare følg med her. Det første du må gjøre å gå til visning. Deretter kan du trykke på lysbildemal og bla deg nedover til det første lysbildet, slik som dette. Så går du til sett inn og sett inn en tekstboks. Da kan du sette inn teksten som du vil ha som vannmerke og justere og plassere den slik du ønsker. Omtrent slik. Deretter trykker du på format og den lille knappen som gjør at du vil kunne se dette. Marker vannmerket ditt og juster gjennomsiktigheten. Når du fornøyd kan du trykke på lysbildemal igjen og lukk malvisning. Og da du klar. Og resultatet kan du se her. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube. Vi ses igjen.